Hvorfor redder du noe? Sånn er det å ha leilighet, vet du. Da må man rydde. Jeg har sagt det så mange ganger, du må rydde. Ja, jeg vet det. Jeg vet det. Jeg skal stå her og se at du rydder. Ok. Kom igjen! Ja, ja. Kom igjen, kom igjen! Ja, Fort deg! Andy! Jeg er i gang. Fort deg! Ja da. Andy, ja. Du går for treg! Jeg gjør så godt jeg kan! Kom igjen! Ja. I dag! Ja da, i dag! Kom igjen! Ja da, jeg kommer igjen. Nå! Ja da. Jeg skal komme igjen. Kom igjen, Andy, det går treig! Jeg er treig! Ja, du er kjempetreig! Jeg holder på så godt jeg bare kan her! Kom igjen, Andy! Ja! Andy, kom igjen! Det går for treig! Går det for treig? Andy! Ja, jeg holder på! Herre! Kom igjen! Ja! Vi står og leker med tingene! Jeg leker ikke! Jo, det gjør du! Kom igjen, Andy! Ja, jeg kommer! Kom igjen! Ja, jeg kommer! Ikke lek med kniven! Jeg leker ikke med kniven! Kom igjen, fort deg! Ja! Kom igjen, Andy! Ja. Fort deg! Fort deg, Andy! Ja. I dag! Ja, da jeg vet, i dag! Kom igjen! Ikke sånn lek med deg! Jeg leker ikke! Jo, det er det du gjør! Nei! Kom igjen! Ja, da jeg kommer! I dag! Ja da. I dag, Andy! Ja, du ser det å holde på! Andy! I dag! Ja, i dag. Jeg vet. Kom igjen! Du går treig! Kjempetreig, kom igjen! Ja da. Hva vet du med papir? Du kjempetreig, Andy! Kom igjen! Ja, jeg holder på! Du er treig, kom igjen! Jeg er treig! Kom igjen! Andy! Kom igjen! Andy, kom igjen! Hold på! Kom igjen, i dag! Ikke i morgen, kom igjen! Jeg vet. Kom igjen! Jeg må skifull! Kom igjen! Ja, ikke så lek med deg! Jeg leker ikke! Jo, det er det du gjør! Nei! Kom igjen! Nei, det kaster du inn der! Ja, det er... Andy! Ja, jeg skal gå i søpla, greit. For deg nå? Nei! Andy! Kom igjen! Ja da! I dag! Da har dere resten her hjem? Ja. Greit. Andy, kom igjen! Redd! Kom igjen, Andy, i dag! Ja, hold på. I dag! Ikke i morgen, kom igjen! Ikke neste heller, kom igjen! Kom igjen! Jeg skal leke med deg, Andy! Nei, jeg skal kaste. Ikke leke med maten, Andy! Nei, jeg leker ikke med maten! Kom igjen! Ja. I dag! Ikke lek med deg! Nei, jeg driver skrapra. Andy! Hvem står i vann? Ikke lek med deg! Andy, i dag! Ja, jeg tar ferdig nå. I dag? Ja, jeg tar ferdig nå. I dag, Andy! Ja, i dag, Marie-Marlene. Kom igjen! Andy, come on! Andy! Come on! Red! I dag! Ah!
Ja, da, jetzt bin ich wieder. Komm igen! Ikke vær så treig! Andy, du er kjempetreig! Kom igjen! Kom igjen, Andy! Ja, ja. Kom igjen. Kom igjen! Andy! Ja. Kom igjen! Ja da! Kom igjen, Andy! Treig unge, kom an! Treig unge! Kom igjen! Treiging! Kom igjen! Kom igjen! Andy! Du var treig! Kom igjen! Kom igjen! Andy, slutt! Jeg trenger fort! Gjør det fort! Ja! Fort! Ja da! Hva skal du? Gå fort! Andy! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Andy! I dag! Ja, nå er det snart i mål!